Hei alle sammen, og velkommen tilbake til en ny video sammen med meg. Jeg heter Kristine, det mitt navn, og I dag så skal vi snakke om hvordan man lager en avtale med noen andre på norsk. Hva det viktig å huske på? Hvordan skiller man forskjellige avtaler? Det skal vi snakke om I dag. Så først så vil jeg skille mellom en formell avtale, altså en avtale som formell. Formell, det betyr at det litt viktigere. Du snakker med en lege eller noen som litt ikke så personlig for deg. Så det noe viktig dere skal snakke om, eller det ganske uvanlig at dere møtes. En uformell avtale lager du gjerne med venner eller familie, sånne mennesker som du kjenner godt, som du har et personlig forhold til. Så formelt og uformelt. Vi kaller det en formell avtale eller en uformell avtale. Men det ikke ord vi bruker mye. Vi bruker mest bare en avtale. Men jeg valgte å skille det sånn, for da det litt enklere kanskje å forstå hvordan man kan lage en avtale på norsk med forskjellige relasjoner, forskjellige mennesker. Så vi kan starte med de formelle avtalene man lager. Og formelle avtaler, det lager man gjerne med en lege, for eksempel, legen din, eller kanskje sjefen din. Kanskje du skal lage en avtale med sjefen din på jobb, eller hvis du skal ta bilen din inn på et verksted, da det en litt mer formell avtale enn de uformelle. Og når det formelle avtaler, så har jeg skrevet opp et par ord her, og det første informasjon. Denne informasjonen kommer litt an på hvem du snakker med også, for du vil si forskjellig informasjon til legen din enn det du vil gjøre til bilmekanikeren din. Men for eksempel så tar vi en legeavtale. Du skal bestille en time hos legen, og da kommer de til å spørre deg om hva du heter. Og når de spør hva du heter, så det viktig å si hele navnet sitt. Kanskje litt sakte, fordi man tar det ofte over telefon. Og formelle avtaler gjør man også ofte over telefon. Eller kanskje på mail også. Men det ikke så ofte at man chatter, eller at man møtes for å avtale et møte. Det oftere gjort på telefon eller på e-post. Så informasjonen, for eksempel et legekontor vil spørre deg om, som sagt navnet ditt. Og så kan de kanskje spørre deg om fødselsnummeret ditt. Fødselsnummer jo datoen du ble født, og så har du et eget nummer, et personnummer, som bare ditt. Og det søker de opp for å finne akkurat deg. Og så kan det også hende at de spør om hvorfor. Hvorfor skal du bestille en time hos legen? Hvorfor skal dere møtes? Dette gjelder for bilmekanikere også, eller hvem som helst som du lager en formell avtale med. Det kan godt hende at de spør deg, hvorfor skal vi ha et møte eller en avtale? Og da forklarer du grunnen til hva som gjør at du vil lage en avtale med dem. En formell avtale, da det ofte at det de du snakker med, de du vil lage en avtale med, det de som bestemmer tid og sted. Det vil si at de kan gi deg forskjellige tider, kanskje, som du kan velge mellom når det passer best for deg. Så en lege kan si, eller et legekontor kan si at det passer på ett klokkeslett en dag, et annet klokkeslett en annen dag, og så kan du velge når. I motsetning til hvis du lager en uformell avtale. For når man lager en uformell avtale med familie og venner, så det gjerne du som bestemmer når du har tid, eller når du har muligheten.
Og da avtaler man tid og sted sammen. Så når man snakker sammen og bestemmer når og hvor man skal møtes, så har begge to noe å si om når man skal møtes og hvor man skal møtes. Så dere bestemmer sammen. Da det også tid og sted som man bestemmer sammen, så da spør man gjerne hvor skal vi møtes, eller når har du muligheten til å møtes. Og så kommer også ofte temaet hva skal vi gjøre opp. For eksempel hvis du skal møte en venn, så kan det være at dere må finne ut av hva dere skal gjøre sammen. Ikke spesifikt hvorfor dere skal møtes, for det jo grunnen til at dere skal møtes jo ofte fordi man bare liker å tilbringe tid sammen. Men da det mer snakk om hva man skal gjøre. Skal vi lage mat? Skal vi spise middag? Skal vi møtes og ta en kaffe? Sånne type ting. Så da kommer ofte det spørsmålet opp. Men når man snakker i en formell samtale og lager en formell avtale, så spør de ikke hva dere skal gjøre sammen, men hvorfor dere skal lage en avtale. Som for eksempel hos legen. Jeg syk, eller jeg trenger nye medisiner. Sånne ting. Så, da tenkte jeg at vi kunne snakke litt om tider og steder. Forskjellig type vokabular man kan ha når man snakker om tid og sted. Tid, da snakker man jo om et klokkeslett. Når skal vi møtes? Da kan man svare, eller da bør man svare, når man har tid. Hvilken tid på dagen passer best? Jo, for meg så passer det best klokken 12. Og så kan man gjerne avtale hvor lenge man skal møtes. Det i hvert fall mer i uformelle samtaler. Men hvis man skal snakke i formelle avtaler, så spør de gjerne hvor lenge skal du være her, hvor lang tid vil du at vi skal bruke, og når av disse alternative tidene har du. Jeg har også skrevet alternativer på ordlisten, fordi alternativer det betyr forskjellige typer tider eller datoer som kanskje passer for deg. Så da gir de deg alternativer, alternatives, som du kan velge mellom når du skal avtale et formelt møte. Så har jeg også skrevet på ordlisten finne på. Finne på. Finne jo å finne noe, at man ser noe, og så har man mistet det, og så finner man det igjen. Men å finne på noe, det bruker man ofte når man snakker med venner eller familie, når man skal avtale et møte. Så, da spør man, i stedet for å si hva skal vi gjøre sammen, så kan det være at de sier hva skal vi finne på? Hva skal vi finne på? Det betyr hva skal vi gjøre sammen? Så derfor har jeg skrevet det opp, fordi finne nødvendigvis ikke betyr å finne, men også hva man skal gjøre. Så har jeg skrevet på ordlisten å booke en time / sette opp et møte. Og det har jeg skrevet i forhold til de formelle samtalene. Fordi når man ringer til et legekontor eller en bilmekaniker, så ringer man, og så har man gjerne en åpningsreplikk. For eksempel, hei, jeg vil gjerne booke en time, en legetime. Da sier man, jeg vil gjerne opprette en avtale. Det betyr ikke nødvendigvis en hel klokketime, det betyr bare en avtale. Og det det samme som å sette opp et møte. Å sette opp et møte betyr ikke at man bygger opp et møte, det betyr at man lager en avtale. Så, avtalt tid har jeg også skrevet, og avtalt tid, da mener jeg at man avtaler en tid, og så denne tiden avtalt. Og dette kan man gjerne snakke om, for eksempel ved legetimer, når man bestiller legetimer, så kan de si, ok, men da har vi avtalt tiden, eller møter du opp til avtalt tid klokken 10?
Det noe de kan si. Og når de sier avtalt tid, så mener de den tiden du allerede, eller dere allerede, har bestemt. Så, avtalt tid, da refererer de, de mener den tiden dere har avtalt. Så, sånn skiller vi mellom formelle og uformelle avtaler. Man lager disse forskjellige avtalene ved å kommunisere med noen andre, og man gjør det litt forskjellig. Det siste jeg skal si når det kommer til å avtale møter, det hvordan man snakker sammen. Jeg nevnte det litt i stad ved å booke en time eller sette opp et møte. Det gjerne åpningsreplikken din når du ringer eller når du snakker med noen som du ønsker å avtale et formelt møte med. Da sier du åpningsreplikken din, jeg vil gjerne booke en time eller sette opp et møte med denne og denne personen. Og så kan du oppfølge med grunnen, årsaken til hvorfor du ønsker å sette opp et møte. Jeg vil gjerne sette opp et møte fordi jeg føler meg syk. For eksempel hvis du skal bestille en legetime. Men åpningsreplikken din når du ringer til en venn eller familie, det kan være for eksempel en «Hei, jeg har lyst til å treffes, når kan du møtes?» Og da det en litt annen måte å snakke med de på. Naturligvis, så klart. Fordi det mennesker man kjenner. Så det litt forskjellige måter man kan kommunisere på og avtale med. Men det veldig viktig å spesifisere tid og sted. Det vet i hvert fall jeg av erfaring, at om man ikke spesifiserer, om man ikke setter et spesifikt, et eget tid, en egen tid eller et eget sted, så kan det lett oppstå misforståelser og sånne ting. Og slike misforståelser litt vanligere når man kommer til uformelle avtaler, fordi da spesifiserer man kanskje ikke like ofte tid og sted som man gjør hos legen. Så, jeg håper at du neste gang du skal sette opp en avtale eller lage en time, så bruker du litt av dette vokabularet. Og så håper jeg ser deg i en annen video. Ha det bra!